Hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny episode med Stardew Valley. Og i dag så er vi på episode 3. Vi er dag 5. Det har gått en dag siden jeg var ute og... Jeg farmet et eller annet, jeg husker ikke akkurat nå. Det er en liten stund siden jeg spilte. Eller en liten stund siden det er jo går jeg spilte, men... Jeg kan ikke helt huske akkurat nå. Men det er dag 5, episode 3. Og vi har 1881 gold. Jeg tenker at vi prøver å tjene litt mer. Annet enn det, hva er det vi har skaffet oss hittil? Litt av hvert. Jeg tenker jo at... ja, det her er noe fra fishing. Du kan forresten... Det er en ting dere kan vite. I fiskinga så kan man få andre ting enn fisk. Sånn som plutselig så fikk jeg broken glasses. Jeg vet at det finnes broken CD. Du kan få treasure chests, liksom skattkister med helt random ting, som plutselig er en coal der, ikke sant? Andre ting. Men vi går ut. Oi. Hallo? Hello, Vigard. Det er Marnie. You see this dog here? Woof! Okay. I found it sitting on outside the entrance of your farm. I think it's a stray poor thing. Så det er en løshund. Hun fant en løshund sittende utenfor vår vår hytte. Hun lurer på om vi kunne trengt en hund. Ja, vi tar gjerne en hund, siden, som dere visste, da vi lagde karakteren i episode 1, så var det, hva er det du foretrekker, hund eller katt? Og det er helt klart hund. Så la oss se her, hva skal vi kalle denne hunden her da? Jeg holdt på, ja selvfølgelig skal vi ha en hund, den skal ikke hete Yogi, den må hete noe litt kulere enn det. Kanskje... Ravenator. Siden vi liker å rave. Ok, Ravenator. Det synes jeg vi skal kalle den. Ok. Ok, så nå fikk vi rett og slett en hund. Marnie fant hunden utenfor hytta vår, og så fikk vi oss en ny venn. Som vi da kaller for Ravenator. Og det er for all del fint det. Jeg tenker at vi skal sjekke mail. Måtte bare lese det her. Ok, så det har vært et jordskred på grunn av en drilloperasjon i nærheten. Jeg vet ikke om det er noe... Er noe greier. Talk to Willy. Forresten, jo, nå husker jeg å være ure off-cam. Jeg drev å fiske litt i elva, som går gjennom byen og fra sjøen. Og da fikk jeg to sånne karer som det her. Small bass. Shit, eller hva det nå heter. Så det... Her er forresten Ravenator. Hyggelig. Jeg tror vi skal ta så vannet kroppet vårt. Det er straks klart, ser det ut som. Hvordan er det man egentlig fyller... Oh shit, hvordan er det jeg kan fylle denne? Kan jeg gjøre det her? Ja, det kan jeg, vet du. Supert. Jeg prøvde å fiske den dammen der også, men da får man bare... Søppel, det er ikke noe... Så vidt jeg vet, så er det ikke noe fisk der. Med mindre noen i kommentarfeltet vet noe. Ok, sånn. Da har vi vannet kroppet vårt. Supert. Jeg tenker jo at vi skal kjøpe oss noen nye seeds, og så fortsette å plante. Den. Nei. Og så går vi ut igjen. Siden når vi får på en måte planta, så kan vi på en måte lage fences. Vi kan lage diverse ting og tang. Så vi går til byen, vi skal snakke med Willy, siden vi har rett og slett fått ordnet oss den, eller vi har fikset den questen. Vent da, hvor mange... Ok, nå kommer vi til Pelican Town, her er Louis. Hva er det han ønsker? Å, hei der!
Ja, det var vondt å se, sier han. Dette pleide å være community-senteret til Pelican Town. Det pleide å være stoltheten. Altid aktivitet rundt det. Men nå er det vel... Ja, men nå er det litt skamfullt da, å se på det. Ja, ok, så han sier at de unge vil heller sitte foran TV-en enn å være interaktiv med samfunnet i byen. Og hør på meg, jeg høres ut som en gammel dust. Ok, så Georgia Corporation, altså det virker som det er et sånt firma her. Ønsker egentlig å kjøpe den eiendommen her for å bruke det til et lagerhus. Ok, så han sier at byen kunne trengt pengene, men det er noe som stopper han fra å selge sin... Ja, han er glad i det da, tydeligvis. Ja, et eller annet, jeg skjønte ikke helt hva han mente med det, men ja. Han, da går vi inn, tydeligvis. Vi skal inn dit. Den døra for så vidt har vært låst frem til nå. Ok, så det ser jo litt rotet ut inni her, da. Litt over, hva skal jeg si? Ja, drit i hva jeg skulle si. Ok, så han lurte på hva det her var, og tydeligvis Vincent and Jazz must have been playing in here. Så det er liksom, Vincent er jo, altså jeg hilste på han off-cam, det er en av de små barna da, i byen. Ok. Oi! Ja, se der da. Et eppel. Et eppel, og så spør han, hva er det, siden vi blir jo forskrekket. Og han ser seg rundt, og da er den ikke der. Hva er det for noe egentlig? Han lurer på om vi er syk, eller noe sånt, siden vi... Åja, han lurer på om det kanskje er fullt av rotter, men det der er ikke rotter, det er levende epler. Og jeg er like forskrekket som vanlig. Ok. Nå bekymrer jeg han litt grann. Ok, så han stikker hjem, han trenger noen lunsj. Men... Ok, så han sier at vi kan prøve å fange rotta, som vi så. Hvis vi har tid, så han lar den være åpen, det gamle townsenteret her. Ok, så basically, det her er en tankeboble hvor vi sier da at vi må komme tilbake og eksplore, og det skal vi gjøre. Men først så synes jeg vi skal snakke med Willy, som er nedi her. Det er en quest her på oppslagstavla, TPS. Help wanted. Ok, så nå er det to chub. Jeg vet ikke hvor man aksepter. Det er en ny fiskequest. Vi bare aksepter, siden... Vi tjener bare cash på det. Ok, så går vi forbi Louis sitt hus. Og ned til Will. Og her er forresten nye greier. Rat problem. Investigate the community center. Kanskje vi skal gjøre det altså, med en gang vi er ferdig med å snakke med Will. Hva er egentlig det her? Clone. Kanskje jeg kan bruke det til, kanskje jeg kan bruke det til type gaver og sånn. Se, man kunne jo gi gaver. Altså, 7. dag 7 så har Louis bursdag. Så da... Nei, jeg skal liksom ikke kjøpe noe, jeg skal bare snakke. Ok, så jeg greide det. Gratulerer. Så fikk jeg 100 cash, tror jeg. Boom! Og da er den
Don, og vi har hilst på 13 personer. Og det er jo bra. Altså, nå forresten, jo, det kan jeg vise dere nå. Nå kan jeg kjøpe meg Fiberglass Rod, men den koster 1008. Og jeg er ikke helt sikker på om jeg har lyst til å bruke pengene på det med en gang. Altså, det er bra penger og sånne fisking, men ja. Det blir liksom ikke, det er liksom ikke helt det jeg vil bruke pengene på med en gang. Vi har jo ikke så sinnssykt mye cash. Hva er dette her egentlig? Kan man gå inn? Ok. Elliot. Vet du hva? Jo, det er morsomt. Han Elliot her. Da jeg spilte gjennom første gangen, så trodde jeg det var en jente. Siden se på liksom her, så ser det ut som en jente. Men her er det jo en gutt. Ok, så nå I'm Elliot og alt det tullet der. Ok, så enda et type skjell. Her er spørsmålstegn. Åh, ok, så med 300 pieces of wood, så kan vi fikse den broa. Det er jo noe vi kan vurdere å gjøre. Så da vet vi at det er der. Jeg tenker at vi faktisk, det kan vi faktisk gjøre nå. Altså, vi kan gå til community senteret her oppe, og så bare explore det litt. Er det Shane? Alex? Ok, community senteret, hvor var det det var da? Hvor langt opp var det? Det er oppi her. Jeg bare, sorry, jeg må bare hilse på folk. Sånn at jeg får gjort den andre questen, den introduksjonsquesten. Det er jo greit å få gjort den. Åh, her. Nei. Åh, jeg vet hva vi kan gjøre, dere. Dere, vet du hva? Vi har nemlig sin her borte. Det er noe jeg fant ut, jeg leste på Wiki, angående mining. Og det er noe man ikke får gjort før dag 5, som du ser vi er i nå. Og der her borte tror jeg det er jordskredet til han der ene karen. Det er her borte et sted. Altså, skal vi se her. Her! Ok, så egentlig burde jeg... Åh, jeg gikk helt feil vei, jeg må gå opp her. Ok, så jeg roter litt grann her. Det her er litt sånn krøklete sted å gå. Det jeg også tror vi skal gjøre er å oppgradere verktøyene våre, siden det trenger vi rett og slett å gjøre snart. Hva er dette her egentlig? Åh, det er her hun der er carpenter, altså hun snekkeren. Hun som Demetrius... Maru. Jeg bare går og hilser på folk som er her inne. Ok. Så da har vi fått litt flere. 15 av 28. Det er greit. Åh nei, det var egentlig feil. Altså. Kan vi gå inn her? Ok, Sebastian. Vi får ikke hilse på han da, siden han er på rommet sitt. Vi skal uansett denne veien, mener jeg. Map. Ok, mines er her borte. Åh, Hillbilly! Han her kjenner jeg en. Linus, hva er det han heter? Men nå har jeg hilst på han. Har jeg ikke det? Ja, han sa jo ikke så mye da. Ja, her. Ok, så den mailen vi fikk var rett og slett at de hadde clean up her sin. Altså, tidligere var det sperret her. Så mines, vi går inn her. Hvem er dette? Marlon. Ok. Han så ned i den gamle mineshaften sin. Og den har vært forlatt veldig lenge. Og den har fortsatt sikkert bra med år der nede, men det er et mørkt sted, og har ikke vært forstyrret på lenge, så han er redd det ikke bare er år der nede, men kanskje noen skumlere saker. Ok, here, take this. Åh, vi fikk et sverd! Kult! A rusty sword. Det er sikkert basic sverd, det er starten. Ok, så han er en del av Adventurers Guild.
Og så hvis vi beviser liksom, eller prove ourselves da, så får vi kanskje medlemskap i Adventure-gilden. Det er jo supert. Jeg skal bare organisere litt. Hva med denne her da? Ok, så vi har ikke sterk nok pickaxe. Ok, men her, det her får vi opp som bare det. Ok, så der unlocka vi da en ny vei. Så dette er mining da i dette spillet her. Jeg mener at det regener, eller at liksom... Altså, det kommer mere... altså, jeg vet at vi på en måte tømmer her nå, men det kommer da... Det spawner mer etter hvert. Jeg tror man kan tjene en del på det her, det er derfor jeg er her og... miner. Ok. Sånn. Så går vi ned her. Ok, så det der er et eller annet. Ok, så vi drept den. Sweet. Ok, så vi bare... Jeg skal bare mine litt grann. Hva er dette her? Quartz. Ok, så det er... Det er sweet. Hold da på siden. Det er sweet. Det er, og der er neste, hva skal jeg si, nedstigning. Ok, boom, boom, boom. Åh, vi fikk sånn der, ja. Geode, det er rett og slett, den må vi ta med til... Nå fikk jeg en melding her. Åh, shit! Der vi drept den, tror jeg. Nei. Slime. Geode er da på en måte en slags special ting som gjør at vi kan gå til blacksmithen, og så unlocker han den, og da kan vi få sånne special items og sånn. Det er egentlig ganske nice. Ok. Så jeg tenker at vi skal prøve å... Vi får bare sleie denne her driten. Oi. La oss prøve å gå litt lenger ned. Her, hvorfor kan jeg ikke mine? Ok, der. Sweet. Nå bare går jeg rundt og... Åh, jeg begynner å bli sliten. Energy. Vi går tilbake. Leave the mine. Hva er dette her for noe, egentlig? Ok, så det er kanskje en heis, da. Opp og ned mineshaften. Hva er det som er i nærheten her? Adventure skilled. Er dette... Det er her. Ok. Proven adventures only. Vet du hva vi skal gjøre? Vi skal gå inn her. Og så skal vi ta en... Ta en screenshot. F4. Oi, nå begynner det å bli kvelden. Vi burde bare komme oss tilbake. Putte F... Vi må trykke på F4 igjen, siden da får vi opp all viktig informasjon. Jeg tror vi kan gå... Altså... Ok, så dette er den adventure... Level 5 er det vi måtte nådd. Men det er ikke så viktig. Vi kan gå... Altså, vi kan gå opp her. Så kan vi komme oss hjem den veien. Denne veien her, ja. Da kommer vi liksom bak hytta vår, så vidt jeg vet. Men hva synes dere om serien hittil? Jeg synes den er litt koselig, ja. Jeg synes det er litt hyggelig å spille.
Jeg må bare være litt sånn. Altså, jeg kan ikke drive og bruke så lang tid. Ok, vi selger litt grann av det her. Den, for eksempel. Den. Why not copper ore? Stone. Vi selger den. Og så det andre kan vi beholde. Sånn som stein og det der skjellet. Siden det er greit å ha som gaver, da, tenker jeg. Denne kommer til blacksmithen i morgen. Ok, så vi. Boom! Og ser vi om mining, level 1. Sweet, vi unlocker cherry bomb. Ok, hvor mye var ting verdt her? Copper ore var verdt 50, så den har vært ca. 5 hver år. Denne var verdt mest quartz, var verdt en del, da. Denne var verdt... Oi, den var verdt ganske mye, den også. Så, men vi tjente bare 200 til sammen. Så nå er vi på dag 6. Og jeg vil bare si tusen takk for at du så på. Husk å legge en like, kommentere hva du synes, som sagt, som jeg sa tidligere. Og husk å abonner og del videoen videre med dine venner. Og så snakkes vi neste gang her i Stardew Valley. Ha det bra.